har også klart få tak I solo og melksjokolade og mye annet godt, så jeg anbefaler dere å ta dere en tur bort til kiosken og slår dere løs. Det selges også lodd til 17. mai-lotteriet, så de av dere som ikke har rukket å kjøpe lodd, I'll give you a hug. In Norway.